Hei, og velkommen tilbake til min kanal. Så i denne episoden så tenker jeg at vi skal bygge et hus til Jessica. Så vi går bare inn på byggemodus. Og jeg trykker på F1 og F2 i stedet for å gå opp hit. Så jeg tenker at vi skal bygge et hus. Jeg lurer litt på, sånn at hun trenger ikke så stort hus. I måte hun er single, så kan vi ha for eksempel lage et bittelite bolighus. Og jeg vil at den skal være bra arbeidsværelse. Barnemoro. Og så kan det bli tvillingkåk. Og da gjør vi sånn her. Skal vi se. Som sagt, hun er da singel. I så fall øyeblikket tenker jeg faktisk kanskje hun skal få en dobbeltseng. Ja, skal vi se. Jeg kan bare finne ut hvordan senga blir. Du kan få en enkelt seng. Før at vi fortsetter, før at jeg fortsetter, så må jeg ordne til veggen, og jeg tenker at hun kan få... Jeg vil ha kvitt hus. Jeg tror jeg vil ha... Sånn. Ok, det ble kanskje... Vi kan gjøre sånn. Så tar vi dør først. Og jeg tenker da at jeg kan ta den døra. Eller kanskje ikke den døra, skal vi se. Vi tar den døra der. Så kan vi ta denne døra, som er fra Tiny Living. Og da tenker jeg at vi kan ta vinduet. Og jeg tenker at vi tar disse her vinduene. Ta vi ned veggene. Og så tenker jeg at jeg vil bruke det vinduet der. Sånn. Og jeg tenker at vi går inn her på flisa. Ok, skal vi se. Sånn. Tar vi... gulv. Vi må flise. Og jeg tenker at vi tar... det der bare i... Ok, og så går vi inn her. Jeg tenker hvor er der? Bruker dette gulvet som er fra katter og hunder.
Og så kan vi ha flisa. I think at jeg vil bruke tror vi jeg tar de der. Ok. Tar vi begge igjen. Jeg rurer litt på om vi skal bruke panelvegger. Det kan funke. Tar vi de sånne her som er fra Island Living. Ja, hvorfor ikke det der? Hvorfor skal de stille? Så går vi inn her igjen. Og så... helt ned. Hvordan kommode? Kan jo for så vidt bruke en kommode som er CC eller custom content. Eller forresten. Hvor ok, kan vi gå inn her på planta? Skal vi se. Først vil jeg bare finne en planta som jeg bruker veldig mye. Som er fra Dine Out. Der. Ok, går vi inn her. Jeg tror faktisk at jeg vil ha et badekar. Altså. Tror at vi kan ta det badekaret der. Ok, da kan vi ha toalett. Ok. Jeg tenker at vi tar men jeg vil ha hvor er vampyrer? Der. Gjør sånn her. Ok, så går vi inn her.
tenke at vi skal ha et kjøleskap også, men først lys. Jeg tenker at vi skal ha taklampe. Ja, vi ser. Hva tror du at vi kan ta? Ja, vi tar den der. Så tar vi den her inn på badet her. Eller pressen. Jeg tror jeg vil ha vegglampe over senga. Men hvordan vegglampe? Kan jo for så vidt ta denne her moderne veggmontert. Ja, vi tar den. Kan vi ha over senga sånn? Går vi inn her. Blar vi ned. Jeg tror jeg vil bruke. Da var den. Sånn. Og så går vi bare inn her. Har vi den over der. Og så kan vi ha. Ok. Sånn, og så tenker jeg at vi skal ha en søppelkasse. Vi kan ta den der. Og så må vi ha kjøleskap. Kjøleskap er viktig. Jeg tror jeg tar den der. Sånn. Går vi inn på kontor. Bokhylla. Ta inn i living. Og så selvfølgelig. En sånn her. Ok, ta ned der og lett. Skal vi se. I think jeg vil bruke. Kommer jeg bruke den der? Ja, den der er faktisk til universitet. Kanskje ikke akkurat den. Men jeg tror faktisk at jeg vil ha denne her. Ok. Også en stol. Og jeg tenker da at ok, hvilken PC skal vi ha? Ok, da tar vi den. Og så tenker jeg at
da. Hvis vi tar opp verden litt. Ok, hvordan lys skal vi ha? Kan jeg også bruke den her? Eller... Ok. Tar vi bilder. Litt dekorasjon. Skal vi se. Jeg tror jeg vil bruke det bildet der over. Ok, kan jeg bruke en bondtapp for eksempel? Visse. Skal vi se. Nei, det er ikke den. Da er det vel denne her? Nei, det var det ikke. Hysj. Den da? Hvorfor finner jeg ikke den som er like så godt? Den da? Ok, da ble jeg skuffet. Den har ikke vært så vanskelig å finne før. Ok, vi får bare ta det her. Sånn. Og så tenker jeg gardin. Skal vi se.
Nå er det tak. Da får ordne taket, og skal vi avslutte. Og så tar vi og gjør sånn her. Det var feil, jeg skal ha støy. Og jeg tar... Sånn. Og jeg bruker den der. Vi ser. Ja. Ok. Da gjør vi sånn her. Jeg rører fortsatt på... Ja, nei. Skal vi se. Bare ordentlig litt sånn. Der. Og så... Kan vi sette inn sånn. Ok, skal vi se. Sånn. Ja, nei. Jeg avslutter her, og så håper jeg at dere likte denne videoen. Så håper jeg at vi ses i min neste video. Og husk å subscribe til kanalen min. Gjerne trykk på bjella som dere får varsel hver gang jeg stopper en ny video. Og husk å gi videoen en stor tommel opp, for det vil ha blitt utrolig glad for. Så får dere ha en fin dag videre, så ses vi. Ha det!